Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt, konstant ut I ett ta du vilt, alla tøyna. Og då så 100 minutter innanlands fyrir bare 125 kroner. Det et garvilt tilpå, faktisk det vittlasta og I sommar. Sommartøy fast du vanlig kjemmer teletøy og aft.fo. Fyll færtelefonene kjadar vi sommartøy, har den 13. september. Før jeg til det. Hva det tid til kommer lust etter kveld? Jeg får lust til et nephew. Og Natasha Bedingfield. Nephew og Natasha Bedingfield til nøkere navn som GF-festivalen, men GF-festivalen det mer enn det for dere? Ja, altså for meg så det for lust til nephew og sånn som jeg kjenner, men til flest av jeg kjenner jeg slett ikke, så Gillimos og sånn som jeg slett kjenner Young Doubler, så får jeg lust etter ut, for jeg vet ikke at det for noe, at man danser av til henne liksom. Jeg kom fra Ballast og hun er med, vi kameraten og alt. Kanskje jeg tonleggen til det, han spiller ikke en så stor han løyklot. Altså, jeg kom for Sikk og Heisfyr. To styr og til høstkveld og nephew for at padlen og hver løt og hvor du ikke? Tror at jeg vil oppleve det, jeg har vært før, og jeg vet ikke, utføre og vilja oppleve det så. Jeg er nødvendig med å gå hos vi er, så jeg vil prøve. Jeg glemmer å høre Gullemats ur Brettlandet. Det så ikke I kveld, men du langt kommet, hvor det? Jeg kommer hånda meg I Falkon, og jeg var for lurt nok noe spennende tallene I kveld. Det lykkes som det som G-festivalen nok sånn gonger ut på at lykkes som at åpne sin tonelikalige horisont, eller hva det? Jeg synes jeg vet ofte, jeg mener ofte det ferdig så kjenner jeg ikke noe orkester, men jeg lærer noe ikke orkester å kjenne, og det blir positivt hva jeg for, så det gleder meg til det etter.